Velkommen til 5 minutter om klassisk musikk med Natalia. Klassisk musikk? Æsj! Nerd! Kjedelig! I dag får vi snakke om klaveret. Hvor klaveret har kommet fra. Og andre instrumenter som har tangenter. Fiolinen har ikke forandret seg stort siden Stradivarius sin tid. Og den låter bare bedre og bedre med tiden. Klaverer, derimot, er sånn som biler. Desto mer du spiller på dem, desto større er slitasje. Derfor må man lage nye klaverer hele tiden. Klaverets historie starter i 1700 med navn av en italiener, Bartolomeo. Alt vi har av den skriftlige informasjonen om ham, er hans dopsattest, hans dødsattest, et intervju skrevet om ham av en italiensk kritiker, Scipione Maffei. Scipione Maffei? Scipione Maffei. Og en regning til en kunde. Ubetalt. I 1688, i alder av 33, fikk Cristofori en stilling ved hoffet av en prins. En prins? En prins. Ferdinando de Medici. Der har han skapt historiens første fortepiano. Og nå har vi bare tre igjen av dem. Alle tre datert av 1720. På fortepiano brukte Cristofori tykkere strenger, og hele rammen har blitt mye mer robust. Men dette fortepianoet, det ser jo nesten like ut som cembalo. Jeg fatter ikke hva som er forskjellen da. Dette henger sammen med den viktigste oppfinnelsen Cristofori har gjort. Han har erstattet plektre med hammere, så i stedet for å lukke en streng. Nå slår man den. Slår du sterkere, så klinger den sterkt. På italiensk, forte. Slår du mykere, så klinger den mykt. På italiensk, piano. Derfor kalles den piano forte. Ok, er det noen som spilte på den da? Alle komponister i det 18. århundre spilte på den. Blant de mest kjente kan man nevne Wolfgang Amadeus Mozart, Joseph Haydn og Ludwig van Beethoven. Og nå får dere høre hvordan den klinger og hvordan den virker. Takk for at dere hørte på klassisk musikk i dag, og jeg håper vi ses igjen
Neste gang.